Det er tidlig søndag ettermiddag, og nå kruser vi den sørlige delen av Raftsundet. Raftsundet med Trollfjorden er en storslått opplevelse, og er noe av det aller gjeveste en kresen turist kan tenke seg. Vill natur, høye fjell og trange sund. Raftsundet er sundet mellom Norges største øy Hinnøya og Austvågøy i Lofoten. Raftsundet er hovedleia mellom Lofoten og Vesterålen. Langs sundet ligger mange idylliske hus og fiskeanlegg som enten er fraflyttet eller tjener som hytter. Dette er på grunn av nye forbindelseslinjer med veianlegg. Raftsundet krysses helt i nord av Raftsundbrua, som er en del av fastlandsforbindelsen Lofast. Men snart kommer vi til Trollfjorden, som er viden kjent. Vi gleder oss! Vi går nå på vestsida av den lille, lave Ulvøya, som ligger midt i leia. I bakgrunnen har vi Norges største øy, Hinnøya. Trollfjorden er en av de største attraksjonene i Lofoten og Vesterålen. Trollfjorden er en del av Raftsundet mellom Lofoten og Vesterålen. Trollfjorden er kjent som den smale fjorden med de bratte fjellene. Et besøk i Trollfjorden er en storslått opplevelse. Etter å ha passert den trangeste delen av Raftsundet, Svartsundet, kan båter gå direkte inn i Trollfjorden. Fjorden er bare 2 kilometer lang, i åpningen 100 meter brei og omgitt av 1100 meter høye fjell. Ifølge sagnet ble Trollfjorden utformet ved at Hinnøyrisen falt så lang han var med øksa i handa. Han snublet på Hinnøysida, og øksa for over Raftsundet og delte fjellet ved Trollsjøen ned mot Raftsundet. Sprekken som ble laget er i dag Trollfjorden.
Opp gjennom tidene har torskefiskerien i Lofoten vært et av de mest betydningsfulle fiskerier i Norge. Her i Trollfjorden utspant det seg et dramatisk møte mellom tradisjonell fiskeri og nye fiskemetoder, kalt Trollfjordslaget. Trollfjordslaget var en usedvanlig hendelse 6. mars 1890, der robåtfiskerne gikk til aksjon mot dampbåtene som forsøkte å stenge dem ute fra fiske i deler av Trollfjorden, hvor det var svært mye skei. Trollfjordslaget var derfor på mange måter en kulminasjon av de konfliktene som allerede hadde foregått noen tid mellom større dampdrevne notbåter og det tradisjonelle fiskeriet fra mindre, åpne båter. Slaget i Trollfjorden ble i ettertid viden kjent og engasjerte store deler av kystbefolkningen. I mars 1891 vedtok Stortinget endringer i Lofotloven, som blant annet forbød bruk av not under Lofotfiske. I dag har antallet fiskere og båter blitt redusert betraktelig, men det viktige fisket foregår fortsatt. Og det er dette slaget maleren her har festet til lerretet. Thank you.
fall. Thank you.